man ble tvunget til å endre måten man jobbet på. Alle fikk jo et litt sånn crash course i hvordan kan man jobbe med alle disse nye digitale flatene. Det tror jeg var litt sunt, egentlig. Ja. Man prøvde ut mye nytt. Den teknologien falt liksom litt på plass i løpet av pandemien. Da lærte jeg å bruke livestreaming-programmer og sånt for å få teknologien til å funke. Og på en måte noe vi har plukket opp fra gamerne som har sittet og livestreamet hjemme. Sant? Nå driver musikerne med på akkurat samme måte, sitter og spiller på instrumentet sitt og svarer på chat. Og det har liksom blitt en ny sjanger da, som jeg føler at kommer som et supplement til liveopptreden, ikke som noe som erstatter det som har vært live. Da. For at jeg har forsket på festivaler i en 20 år cirka, fra 2004 og fremover. Festivaler er jo i hovedsak for å unnslippe den digitale tiden. Stemningen, det fellesskapet, der de altså går rundt og mingler litt og snakker med folk, både kjente og ukjente. Og vi som forskere innenfor sosiologi er veldig opptatt av sånne sosiale regler som vi liksom har implisitt tatt for gitt mellom oss. På festivalen så er det tatt for gitt at det er helt greit å snakke med en tilfeldig person som står bak deg i dokø eller ølkø eller noe sånt. Det er jo veldig sjelden publikum roper ut noe mens du står og spiller. Det har skjedd, men det skjer heldigvis ikke så veldig ofte. Men i disse chatrommene, når jeg står hjemme i studioet mitt og spiller live på TikTok eller Instagram eller hvor det er jeg spiller, så kan man jo faktisk se hva publikum tenker. Ja. Og det opplever du aldri når du står og spiller live, ikke sant? Så man får en mye dypere connection når man først får en connection med publikum. Og jeg kan også da ta meg tid til å svare på spørsmål fra chat mellom låter jeg spiller for eksempel. Men her blir man oppfordret til å kommunisere med andre deltakerne, andre publikum på konsert. Det er chatte-muligheten. Så det var en sånn interessant tilleggsdimensjon da, som jeg også synes var ganske morsom. Vi har et arrangement på litteraturfestivalen jeg jobbet av, som heter Banknatta, som sikkert mange av dere har vært på. Og så satt vi der og skulle prøve å jobbe fram en digital variant av litteraturfestivalen. Og selve kulturopplevelsene, de fungerte ganske greit. Da sto man og så på, fikk noe kunstnerisk presentert på en skjerm, og det vet vi jo allerede fra TV og fra andre typer kanaler, da, at det funker. Men det der å snakke sammen, det fikk vi ikke til. Det hyggelige, sosiale, det å stå sammen og oppleve, det har vært ikke jeg klart å finne en god digital erstatter for enda. Og en sånn interessant parallell der, det er jo fotballpuben. Fordi at der har du digital overføring av fotballkamp, som skjer typisk i England, ikke sant? Da har man også de sosiale blant de som er på puben, som også er litt i synk med de som er på stadion. La oss si de bytter ut en spiller som har gjort en god jobb, så er det vanlig på stadion at man applauderer spilleren ut av stadion. Og det gjør man på puben også. Man applauderer spilleren ut av stadion i England på puben i Trondheim. Sånn at du har en sånn hybridvariant der som er veldig godt etablert. Man ble så lei av det digitale når vi kunne få lov å være sammen, at man bare kutta helt ut. Men liksom, hvis man tok den fotballpuben som modell, så kunne man utvikle det i mange andre kulturuttrykk. Jeg tror det kunne vært ganske spennende rett og slett for å få tilgang til mer type forestillinger av ulike slag, uten å måtte reise liksom, til London eller andre sånne metropoler med store kulturhendelser. Man kan ikke erstatte helt den sosiale opplevelsen ved det, men det kommer jo på toppen til de som sitter hjemme og ikke kommer seg på konsert en dag. Vi har også prøvd det å livestreame konserter som jeg spiller ute, setter opp en telefon med en livestream på TikTok sant, mens man spiller live. Og det gjør jo da at noen sitter hjemme og sier «Oi shit, her var det en konsert, men jeg har ikke fått med meg. Vent, det er nede i gata, jeg rekker det». Og så kommer de. Hva var det du spurte meg om?